Takk, president. Denne debatten begynte veldig bra. Det var faktisk ordentlig spennende og behagelig å sitte her og høre den ene taleren etter den andre, fra posisjon og opposisjon, være soleklar på at det er behov for endringer i loven om motorferdsel i utmark, og at de hadde stor tillit til kommunene og lokaldemokratiet, og at dette var det mulig og nødvendig å gjøre noe med. Så brast idyllen når statsråden kom på talerstolen og klart slo fast at her var forsamlingen på feil spor. Det var helt andre problemstillinger det gjaldt. For det første så starter statsråden med å si at vi andre er på et spor der det er retorikk og påstander. Ja, statsråden fulgte i hvert fall godt opp med å gå fullstendig i en grøft som ingen andre representanter har nevnt, nemlig fullt frislipp, gjennomgående løypenett i hele landet, og det var problemstillingen. Ingen andre representanter har i saken eller i debatten nevnt det. Det er å ta retorikken helt ut og lage problemer i en debatt som var på et godt spor. Det skuffer meg veldig, president. I tillegg er det faktafeil når det slås fast at støy og skade på naturen er det store problemet i forhold til snøskuterkjøring. Det er det altså ikke. Det vet vi som er i disse områdene der dette er mye brukt. Så var det en retorikk om det enkle spørsmålet om en ønsket det enklere å kjøre i skog og utmark. Ja, det er ikke et enkelt spørsmål når du ikke vet alternativet. Hva skal du da ta stilling til? Det er klart at en kan få sånne svar ut av det, men det er jo hva som er alternativet en må jobbe fram med, og det er det altså opposisjonen ber om i denne saken. Dersom det ikke ønskes gjennomgående kjøring, ja, så må en jo altså gjøre bestemmelser som gjør at ikke det blir gjennomgående kjøring. Og hva er gjennomgående kjøring? Her ble det nevnt kommunegrenser som gjennomgående kjøring. Jeg er ikke sikker på om de som bor ved en kommunegrense mener at det å krysse kommunegrensen er gjennomgående kjøring. Det er altså nærmiljøet deres, der de farter fram og tilbake til venner, naboer, i fjellet, i rekreasjonsformål, i jaktformål, hva det måtte være. Her er altså gjennomsyret av en total mangel på tillit til det folkevalgte nivå. De er altså folkevalgte, de som sitter i kommuner rundt om i landet, og kan bestemme dette på vegne av de folkene som har stemt inn. Og de folkene har stemt inn på grunnlag av meningene deres. Hvorfor er det ok å kjøre altså på viddene i Finnmark, men ikke i Setesdal og Austhei? Hvis statsråden kan forklare med den store prinsipielle forskjellen på det, så skal det bli en spennende debatt videre, president.